Tusen takk. Først og fremst takk for invitasjonen, og takk for at dere tar opp dette utrolig viktige tema. Og en tema som er krevende, så jeg klarer ikke i 15 minutter å komme med alt sammen. Men jeg kommer til å snakke veldig fort, og så tar vi diskusjon etter hvert. Først og fremst må jeg si at jeg blir veldig lykkelig, og hvis det er en person som er utrolig glad i dag, Kristin, det er meg. For jeg har ventet for dette lenge, at dette skulle komme. Så tusen takk for det, og tusen takk for programstyret har valgt dette. Det jeg skal snakke litt om er kort om migrasjon. Det er veldig viktig at vi snakker om det før jeg tar eksempel, for dere kjenner konteksten. Litt om hvem vi er, hvem NAKMI er. Kort om forskningsprosjekter, og jeg har to eksempler. Det ene, jeg hadde ikke snakket med Kristin eller noen andre før jeg valgte det. Det var eldre innvandrere og demens, og det faktisk dekker veldig mye av det du sier. Det andre er kjønnslemmelse, så jeg vet ikke hvis jeg har tid til å gå inn i det andre eksempel, og den siste av muligheter og utfordring. Migrasjon, det er utrolig viktig for oss å vite at dette er ikke noe nytt fenomen. Det er en gammel fenomen, og det er to typer migrasjon. Det er den ene som vi ser veldig mye nå med flyktningkrisen, det er den tvungne migrasjon. Og den andre er frivillig migrasjon, som er meg, som finner en nordmenn på et eller annet sted i verden, og så kommer som kjærlighetsflyktning til Norge. Men det er ikke noe nytt, for det er nå over 200 millioner mennesker som bor i Norge, bor utenfor deres hjemlandet. Og antall flyktning har økt gradvis, og så vet vi at mer enn halvparten av de som er på flukt, det er barn. I Norge, nå er quizspørsmål, i 1970, hvor mange i Norge hadde en innvandrerbakgrunn? Ja, nesten ingen. 1%. Nå er det over 16% snart. Så det er økende. Og de fleste har kommet i de siste 5-10 år. Det er nesten doblet. Så dette er ikke en problemstilling som vi kan bare si at det er litt eksotisk. Det er noe for de som er veldig interesserte. Dette er det som rammer, eller en del av befolkning, og det er en del helsestatus og en del sykdommer som rammer mange. Og så må vi vite at 40% av innvandrere i Norge har bodd mindre enn 4 år. Og det har veldig mye å si om deres kunnskap om Norge, om kunnskap om offentlige tjenester og norske helsevesen og så videre. Jeg skal ikke ta veldig mye tid her, men bare til å si at dette er en veldig sammensatt bilde som viser kompleksitetene. De kommer fra 220 land. Det er forskjellige årsaker hvorfor de kommer til Norge. Og så er det også, som jeg har sagt før, botid i Norge har også variert veldig. Og så se her de landene som de kommer fra. Så først når man skal begynne forskning, og så si, ja, vi må ha noen innvandrere, ja, vi må invitere noen somalerne. Ja, vi må tenke, er det en relevant problemstilling? Skal vi gjøre det? Og så setter vi i gang og finner noen pakistanere, for vi er vant til at i Norge så bor det mange pakistanere. Men egentlig den største gruppen nå er polakkene, men det har vi ikke fått med. Så det er en del sånne problemstilling som tror jeg er utrolig viktig. Først og fremst, og da er jeg tilbake til det som Eli også sa, at vi må vite hvem vi skal ha, og hvorfor vi skal ha det med. Og når det gjelder innvandrere og migrasjonshelse, så er det, jeg er en person som liker både tall og så jobber også kvalitativ, men er disse undersøkelsene som vi har representativ? Vi vet at omlag 40% har bodd under 4 år, men er de representert i en del av forskningen vår? Hvilket variabel bruker vi? Spørres det etter landbakgrunn eller botid? Hvor representativ er brukerutvalgene? Hva blir gjort i forhold til bruketesting? Hvis jeg da sier til min tante, du, jeg har en forskningsprosjekt, kan du være med? Representerer hun brukerne? Skal hun inviteres innenfor gruppen? Sånne type spørsmål tror jeg blir utrolig viktig når vi ser på brukerne med en annen bakgrunn, særlig innvandrere. Og så er det spørsmål om hvor går forskningsmidlene, og her kommer jeg til å be for syk mor. For det som har skjedd er at migrasjonsforskerne har ekskludert helse. Da ser vi at det er veldig mye forskning som foregår, som fokuserer på utdanning, arbeid og så videre. Og helseforskere tar ikke migrasjon inn. Da er det kreft og diabetes og alle de store tingene. Så den har falt litt mellom to stolene. Derfor blir jeg så glad, Kristin. NAKMI var etablert av Helse- og omsorgsdepartementet i 2003. Vi er administrativt underlagt Oslo Universitetssykehus, og så får vi oppdrag fra Helsedirektoratet.
Og som dere ser, vår overordnede mål av god helse gjennom forskning, fagutvikling og kunnskapsformidling. Dette er en smørbrød liste av alle prosjektene, og nå har jeg ikke tenkt å gå gjennom, så Eli og jeg balanserer hverandre. Hun hadde bilder, jeg har masse tekst som typisk forsker, ikke sant? Men jeg tror i den gruppen her så er det greit. Men det er bare til å gi dere litt som en liste, en idé om hva ditt forskningsprosjektet som vi jobber med. To ord om dette som jeg egentlig kommer ikke til å si mer om, det er vår EU-prosjekt om diabetes, og det som er en samarbeid mellom Oxford, Edinburgh, Amsterdam og oss. Og det som er veldig her var det intervensjonsstudie for å se livsstilsintervensjoner for å forebygge type 2 diabetes, og det vi kan si at det som er problemet er at ingen av disse intervensjonene var effektive. Og da må man komme tilbake, og derfor vår prosjekt skal se på hvorfor at disse intervensjonene ikke vært effektive. Og det vi har funnet ut av de mest effektive studiene har vært i India, og det har vært i Finland, men vi har det ikke blant innvandrergrupper her. Det som jeg skal snakke i dag om er dette prosjektet om eldre innvandrere og demens. Og så har vi en del forskningsprosjekter på NAKMI. Dette er bare som dere ser at det er både en bredden, men også at vi jobber i primærhelsetjenesten, i spesialisthelsetjenesten og med folkehelsearbeid. Så vi dekker forskning, kvantitativ, kvalitativ, og her er det en del av våre doktorgradsprosjekter også. Eli var inn på dette med brukere, og jeg kommer i den omgang til å fokusere på pasienter og pårørende, men vi også har en del, hvor demensprosjektet også hadde helsepersonell inkludert i den. Dette oppdrag fikk vi fra Helsedirektoratet nettopp fordi når de skulle lage en strategi, så fant de ikke noe kunnskapsgrunnlag, og de kunne ikke vente til forskerne bestemte selv at de skal forske på dette området, eller utlysningen kom ut. Så dette var før utlysningen kom ut, og det er forankret i den demensplanen, stortingsmelding nummer 25 og demens 2015. Målet med prosjektet var til å bistå Helsedirektoratet og utforming av en strategi for implementering av og prioritering av tiltak for eldre innvandrere. Og det som er målgruppen for prosjektet var både eldre innvandrere, og mest parten av dette rommet kommer til å reagere på det står 50 år. Men dere må bare tåle det, og det er fordi innvandrere har ikke rukket å bli så gammel som resten av befolkningen. Det vi brukte som prinsipp var forskningsbasert kunnskap, bruke erfaring og verdier fra brukerne, og så sier jeg verdier, for det er utrolig viktig at de sitter med en del ting som ikke bare er kunnskap, og det er klinisk erfaring og ekspertise. Så hadde vi en prosjektgruppe, og vi hadde en arbeidsgruppe, og det jeg må si her er at det tok oss nesten et år for å etablere dette. For det tar tid til å leite etter folk, til å få deres tilbakemelding. Det er ikke noe som man kan gjøre i morgen og ringe og si, kan du være med? For da har vi ikke fått de riktige personene. Og som dere ser på dette arbeidsgruppen, så har vi folk fra hele landet, vi har folk fra hele tjenesten, både omsorgstjenesten, spesialisthelsetjenesten, og så har vi, det er markert her i rød, så har vi det riktige, og her var det, ja, vi må ha noen somalerne. Ja, men de har ikke blitt gammel enda. De som er de eldste blant innvandrere, de er faktisk de som kommer fra Europa. Og da hadde vi Antonio, som sitter for rådet for innvandrerorganisasjonen og sentralrådet, og så hadde vi eldrerådet. Og han er opprinnelig fra Italia, og han blir alltid veldig, veldig virkelig opprørt når vi sier, men du er fra Italia, du er fra Europa, det er egentlig ikke deg vi skal snakke om. Han sa, jeg aner ikke hvor vanskelig det er. Han blir nesten litt sånn provosert, og han var en viktig bidrag i den gruppen, fordi vi har mange fordommer, og vi tenker de som kommer fra Sverige, det er noe, det er helt sikkert noen svenske og danske her, jeg håper ikke dere blir fornærmet, men man tror at alt er likt, men det er ikke det, særlig når man kommer til den stadium. Så det tok veldig lang tid. Vi hadde 3-4 møter hvert år, og de møtene var en hel dags møte hvor det var diskusjon. Og det som var veldig spennende var den diskusjonen mellom forskere, mellom klinikere, mellom brukerne av forskjellige. Og så ser dere noen mennesker i grønn, og de er forskere og klinikere, men de har det jeg kaller dobbeltkompetanse.
De har både en innvandrerbakgrunn som meg, men de også har sin faglig bakgrunn. Og disse personer er utrolig viktige brobyggere mellom de grupperne. Så den samspill i den gruppen var utrolig viktig. Og det gjorde at vi hadde da på forhånd bare ett spørsmål fra direktoratet, så lagde vi disse fem delprosjekter, og det var arbeidsgruppen som jobbet sammen, både i forhold til identifisering av forskningstema, for det var ingenting som var gjort, og prioritering av forskningstema og spissing av behovene. Og her skal jeg snakke litt om ett prosjekt som jeg tror er veldig viktig, og da har jeg en liten test til dere. Nå, ikke være bekymret, jeg skal ikke sitte og utrede demens, men spørsmålet var utredning av demens. Vi bruker masse verktøy, og en av de tingene man bruker er MMSI. Og da, dette var et samarbeidsprosjekt med hukommelsesklinikk på OUS, også med Lovisenberg sykehus. Og da satt vi med Punjabi-talende eldre, som var over 50, vi har brukt 50, men de var litt over det. Og så satt Petter Wetterberg og jeg og brukte et verktøy som heter RUDAS. Og da var det et spørsmål i den verktøy, og det var, hvis det var ingen trafikklys, hvordan vil du krysse veien? Hvordan vil du krysse veien hvis det var ikke noe trafikklys? Er det noen modig nok til å svare? Hva? Ja, nei, men hva vil du gjøre hvis det var ingen trafikklys og du må krysse veien? Takk, da vi vet at du har ikke kommet dit, Kristin. Men når vi stilte spørsmål til de brukerne som var Punjabi-talende både fra India og Pakistan, nesten alle sa vi skal gå over med beinet, så Cecilie, det er litt vanskelig der. Og så snakket vi med brukerne og sa, hvorfor sier dere det? Og da måtte jeg ta en annen hatt og tenke, ok, det er ikke noen veier ofte mange steder hvor de kommer fra, det ene. Det andre i India, som vi sier, trafikklys, det er bare en referans. Det er ikke nødvendig at du følger hva trafikklysen sier, ikke sant? Så da måtte vi si at vi endrer på skjema, og så sier vi at de kan ikke bruke den spørsmål. Og så sa vi til brukerne, hva vil dere at vi skal spørre? Og da sa de, ja, hvis du spurte meg, hvordan vil du krysse veien i Norge? Da ville jeg svart, jeg vil se, og det var ikke trafikklys, for i Norge så må vi følge trafikklysen. Og vi måtte få tillatelse fra forskerne i New Zealand, for det er de som eier RUDAS, for å endre spørsmål. Vi hadde masse dialog om det, men det gjorde vi. Det er bare et eksempel. Så var det liksom de forskningstemaene som kom ut, og dere ser på utvalget. Det tok oss 2 år til å ha 81 personer fra 23 land. Kjempe mye arbeid. De forskningstemaene som kom ut og anbefalingene var at vi trenger informasjon om demens og hjelpeapparat. Og det som dette var brukermedvirkning i prosessen. Det var reformulering av problemstilling og hypotesene etter vi hadde litteratursøk. Så stilte vi spørsmål igjen. Så hadde vi reformulering. Så det var en gående prosess i 4 år. Så det er veldig tidskrevende. Det er ganske intensiv. Og det er ikke lett. Men det er helt nødvendig. Og det som endte opp var at et annet prosjekt kom ut av dette i forhold til informasjonsprosjekt, for det var ikke det som var primært planlagt. Og det som kom ut, og det var også fordi vi hadde dette møteplass, og vi hadde formell representasjon av diverse, og så organiserte vi samarbeid mellom bydeler og kommune og forskere, og så videre. Og det endte opp med 3 brosjyrer, og de er helt annerledes enn de brosjyrene som eksisterer i dag. For brosjyrene som eksisterer i dag, det er for fagfolk og forskerne selv. For vi er så fornøyd. Men når vi har brukertestet det, så fant vi ut at de kjente 10% av det som står der. Så derfor kom ut det som en produkt av det. Jeg tror ikke jeg har så mye tid til å snakke om kjønnslemlestelse, men det jeg vil bare si om det prosjektet er, det som er helt avgjørende, dette er et veldig sensitivt tema, det er utrolig vanskelig å nå brukerne. Og det eneste her som vi har hatt, vi har nå hatt vi har hentet data fra 350 unge somaliske gutter og jenter, som er helt enestående. Og eneste grunn vi har klart å gjøre det er fordi forskerne hadde et veldig tett samarbeid med folk i miljøet og brukte dem aktivt og gjorde dette relevant for dem, ikke bare for oss, for vi var interessert i dette. Vi har endt opp med ganske mange vitenskapelige publikasjoner,
Og så har vi et nettverk på, vi har tre nettverk på NAKMI. Det ene nettverk for sykehusene, det heter NONEMI. Så har vi et nettverk for kommunene, og det var noen som var inn på hvilket kommune. Vi har tatt alle kommuner som har mer enn gjennomsnittsinnvandrere. Så det er 30 kommuner som er inne i vår nettverk. Og så har vi nettverk for frivillige organisasjoner. Og de stilte dette spørsmålet når jeg sa bruker medvirkning, hva synes dere? De sa hvor mye forskning er målrettet mot innvandrere, hvorfor skal vi bry oss om det? Det er ingen som er interessert. Hva er en brukere? Brukerorganisasjoner er ikke alltid lik brukerne. Er brukere alltid like relevante, representativ for brukerne? Hvem er kontrollinstans? Hvilke type brukere er det for gjennomslag for ting? Ulike brukere, ulike mål. Hvordan får prioritering til å være nyttig? Så det var en del av spørsmålene som kom. Vi har masse politiske føringer, inkludert en nasjonal strategi for likeverdig helse- og omsorgstjeneste, god helse for alle. Til slutt, hvordan kan vi utvikle gode møteplasser hvor brukere, forskere og andre aktører møtes for kunnskap og erfaringsutveksling? Jeg tror det er utrolig viktig at vi blir litt kjent med hverandre og forstår hverandre godt. Det tror jeg, for det er det som bygger tillit og gir respekt. Hvordan kan det legge til rette for relevant brukerrepresentasjon i forskning? Jeg tror det skjer ikke av seg selv. Hvordan skal forventning til brukermedvirkning på prosjektnivå konkretiseres? Hvordan skal brukermedvirkning vektes i vurdering av enkeltsøknader? Det er utrolig viktige spørsmål. Så jeg har mer spørsmål. Jeg har delt en solskinnshistorie, men jeg kan bare si at det har tatt veldig mye tid, og det krever veldig mye ressurser. Og når jeg var leder for innvandrerundersøkelse, som vi begynte i 1999, første Hubro og innvandrerhubro, så tok det 2 år for meg å rekruttere, og da fikk vi 50% fremmøte. Utrolig vanskelig. Det skal jeg ikke gjøre igjen. Nå bruker jeg registerdata, for det er så vanskelig. Så det er utrolig viktig at vi har det i mente. Det er ikke noe quick fix. Dette må vi jobbe med, men det er utrolig viktig og relevant, og vi har ikke noe valg hvis vi skal lykkes med hva virker. For vi ser på alle disse store studiene, intervensjonsstudiene, som har blitt gjort i Europa og andre steder i verden, som har brukt masse millioner, som ikke fungerer, fordi vi har ikke tatt med det med. Tusen takk for meg.